Hello. My name is Marie Alming, and tonight I am playing for you from Oslo. I'm actually in a radio channel called Radio Nova, which is a small local radio channel in Oslo, but a very important one. And so I wrote a song a few years ago to this radio channel called the Radio Nova song, and I will play it for you this evening. Vi har en kanal, vi bygget den selv. Vi sender hver dag og annenhver kveld. Vi bor i et slott, der har vi en gang. Den fylles med latter, radiobølger og sang. Og om du er skjev eller bare litt rar, hør på Radio Nova. På denne frekvens syns vi det er best. Først lager vi nyheter, så har vi fest. Vi har overskudd av kreativitet og masse kjærlighet. Bare litt rar, om du er hel, men lett faller fra, hør på Radio Nova. Vi vet vi er små, men det gjør ikke noe. Vi har klokkeklare stemmer og tro at vi er til og gir av våre liv for å kunne være et radioalternativ. Om du er skjev eller bare litt rar, om du er hel men lett faller fra, om du er much.